I anledning redaksjon Dugnad for plasthvalen inviterte dykkeklubben SUB BSI til ryddedugnad under vann i Vågen i Bergen sentrum. Nå er det jo en del av strandryddeuka under UiB, som rett og slett da skal ut i vannet og bare plukke opp alt det søppel vi kan finne på havet. Så vi forventer å finne alle slags rariteter. Vi har funnet masse rart tidligere, alt fra lekepistoler til sexleketøy, men hovedsakelig er det ølboks som vi finner. En av dem som er klar til å rydde under vann er Sandra Melody Larsen, student ved UiB. Det er veldig gøy å kunne bidra, og så tror jeg også det er veldig lærerikt å se hvor mye søppel og drit som ligger på havet. Dugnaden starter, og som antatt skjuler det seg masse søppel på havbunnen. Alt fra ølbokser til mobiltelefoner og en elsparkesykkel. Etter hvert som vi finner søppel nå, så har vi fått heist ned en stor metallkonteiner ned under vannet. Så etter hvert som folk finner søppel, så kommer de til å plukke det med seg i påser sånn, og dumpe det i konteineren under vannet. Den blir heist opp i Bergen kommune ved et senere tidspunkt, et tippe senere i kveld, men jeg er usikker. Var du overrasket over alt søppelet og fant i sjøen? Ja, det var veldig mye rart. Vi fant en kost og en bokhylle, og det jeg ikke var overrasket over var alle ølboksene ølglassene og glassflaskene som lå der nede. Det er tydelig at det er mange som har gått inn fra byen og ikke flyttet seg så veldig hvor de skal kaste det.